Meget rå og brutal norsk black metal her fra Immortal og deres andre LP Pure Holocaust. Og en av de tre personene som utgir Immortal gitaristen Demonaz, Doom og Kulta, og du får ha velkommen til High Voltage. Jo. Dere som sagt ute med en ny LP, du kan jo starte med å fortelle litt om den. Ja, det nye stoffet vårt ganske forskjellig fra den første platen. Det ganske mye raskere stoff og mye mer intens musikk, og vi har jobbet mye mer med den platen vi gjorde med forrige. Så har vi ny trommis, eller vi har hatt to trommis etter første platen. Så de to første trommisene kunne ikke vi jobbe skikkelig med, så derfor så har vi en ny trommis med oss nå. Så det mye sterkere line-up. Mm. Og hvorfor tittelen Pure Holocaust? Det fordi at vi ville ha en, egentlig en tittel vi ville hatt fra begynnelsen, for første platen også, men vi kaller platen for det er Pure Holocaust, alt stoffet vi spiller, og sier det sånn. Det det vi kaller musikken vår, Holocaust metal, liksom. Mm. Og som sagt, så har dere skiftet trommeslager siden sist. Mm-hmm. Det Armageddon som forsvant ut, og Erik som har kommet inn. Ja, og vi har hatt en trommes imellom også. Ja, han heter vel Kolgrim, ja. Hvis vi skal ta med det. Og du sa litt om årsaken til det, men du kan jo også fortelle litt ellers generell historie om Immortal. Ja, så når vi startet ut så hadde vi en gitarrist til, og så hadde vi Armageddon. Men ingen av de passet inn i bandet, liksom. Eller vi spilte inn platen med Armageddon, og vi sparket Jørn fra bandet, liksom. Og det fungerte liksom ikke med to gitarrister. Jeg og Olve er litt egoistisk, og når vi lager musikk, så det ble liksom sånn, og han brydde seg mer, eller Armageddon brydde seg mye mer om biler og kvinnefolk enn musikken, liksom, så vi hadde han kun med på første platen, liksom, og så sparket han ut av bandet, og så fikk vi med Kålgrim, da, og vi spilte med han et halvt år, men den musikken vi lagde, eller meg og Abbott, og den han ville gå i en mer annerledes musikkform og spille roligere musikk, som Battery, nye opplegger liksom, og han var mer interessert i det, og han mestret ikke tingene helt 100% på trommer, liksom. Så da fikk vi med Erik i stedet for. Mm. Han var mer interessert i å øve og offre mye mer for bandet, liksom. Mm. Og som sagt så det her andre LP enn deres. Dere har gitt ut en LP før, og sikkert gitt ut demoer og litt sånn. Hvor mye har dere? Vi har gitt ut en single, som kom rett før første platen, på Listenable Records. Mm-hmm. Og så har vi en demo som ble gitt ut i 300 eksemplarer, for vi offentliggjorde den ikke, eller vi sluttet å selge den, liksom. Så det var det første vi gjorde, da, liksom. Ja, og så gjorde vi en del rehearsal tape, og det var det vi ble signert på hos Mose. Ja, og da resulterte i Diabolical Full Moon Mysticism, som var yes. Navnet på debuten. Mhm. Ja, den debutplaten, den representerer vel det vi gjorde på den tiden, for å si det sånn. Mm. Vi har jobbet ikke så sinnssykt mye med den platen, så vi har gjort med den nye. Den nye stoffet er mer gjennomtenkt og mer bedre, liksom. Mm. Hvor mye solgte første platen, vet du om det? Jeg har ikke eksakt tall, men 7-10 tusen eller noe sånt. Mm. Som dere kommer ifra Bergen, en by som også kjent for å ha Greven som innvåner. Mm. I tillegg har jo også Abbath, Doom og Kulta spilt i Grevens tidligere band Old Funeral. Ja. Og hvordan forholdet til Greven og black metal-scenen ellers for dere? Vi har jo hatt kontakt med han hele tiden. Og vi har jo liksom vært de eneste folkene her på byen som har spilt sånne sektor. Så forholdet var ganske ok. Mm. Bakgrunnen for spørsmålet her, det jo at dere har faktisk blitt sett på som falsk black metal i og med et intervju hvor dere gikk ut med at dere ikke var satanister. Var det var en ting vi gjorde i samarbeid med Øystein, og vi gikk ut med det intervjuet på grunn av at vi skulle dysse ned tingene angående kirkebrandsakene, liksom. Så det var kun et liksom sånt opplegg, liksom, som vi samarbeidet om. Ja, vel, så det var ikke noe alt som skrevet om falsk black metal for dere helt uten grunn, altså. Ja, det bare bullshit, liksom. Mm.
Vel, falsk eller ikke, dere I hvert fall plassert hos Osmos Production, mm-hmm. som har det meste innen black metal, både band som Rotting Christ og Marduk, som blir sett på som ekte, mens Impaled Nazarene og Blasphemy I sin tur blir sett på som falske da. Hva din mening om bandene på Osmos og konflikten mellom ekte og falske black metal band? Den konflikten, den jo ganske latel egentlig. Mm. Det liksom for å bli opp til de folkene som driver på med hva de gjør, og driver på med sitt og står på sitt opplegg, og hvis de falske, så de falske. Det bare til å drite for oss, for å si det sånn. Men sånn så, jeg liker noen av utgivelsene hos Mose de senere, men jeg liker ikke så jævlig mange andre band fra hos Mose. Mm. Jeg liker litt Rotten Christ og litt av Blasphemy, ikke alt. Jeg har ikke så store sånn som for Impel Nazarene, egentlig. Nei. Musikken, for å si det sånn. Mm. Jeg kjenner ikke folkene her og sånt, så... Nei, men ja, hvis, som du sier, hvis det går inn på drapstrusler og sånne ting, hva din mening om det fra black metal? Det spørs jo hva forhold det går ut på, da. Mm. Hva forhold bander mellom seg. Hvis de vil true hverandre, så hvorfor ikke? Det får jo bli opp til...